President, i Høyre så mener vi at den problemstillingen som tas opp i dette representantforslaget, den fortjener en grundig belysning. Men vi registrerer også at det er ulike tilnærminger til bruk av veisalting og til dels motstridende faktaforståelse. Og det har også sakens gang i komiteen vist. Så vi mener at det er nødvendig med en grundig gjennomgang og omfattende kartlegging av de ulike sidene ved bruk av veisalting vinterstid, og derfor så fremmer vi sammen med KrF også et forslag om dette i innstillingen, som jeg da tar opp, president. Totalforbruket av veisalt i Norge har utvilsomt økt de senere år. Grunnen til det håper vi å få belyst i en sånn gjennomgang. Og som en følge av dette så er det påvist forringelse av vannkvalitet i mange vannforekomster, drikkevannsbrønner langs det salte veinettet. Og det er også registrert til dels betydelige skader på vegetasjon og økosystemer nær saltere veier. Men så er det slik da at god fremkommelighet og trafikksikkerhet for veitransport også er av stor samfunnsmessig betydning. Og her ligger det jo da motstridende interesser, og i Høyre har vi derfor med interesse merket oss at Statens vegvesen arbeider for å levere en god og forsvarlig vinterdrift, men med da begrenset bruk av salt. Og det er mange som er bekymret for den økte saltingen. Det kom fram på høringen, både fra NAF og fra Naturvernforbundet og flere. Fra disse så ble det pekt på en rekke ulemper knyttet til omfattende saltbruk. Men fordelene, som sagt, er jo også vesentlige, og derfor så er det viktig med en gjennomgang av alle sider av denne saken. Og jeg er ikke sikker på om de sidene som altså gir bedre fremkommelighet og trafikksikkerhet kom like godt fram på høringen. Men i Høyre så slutter vi oss til at det er behov for å utvikle alternative metoder for å både ivareta krav om opphør hvis det skulle gå så langt, eller redusert bruk av salt. Høyre og komiteen er gjort kjent med at det gjennomføres et forskningsutviklingsprogram som er kalt SaltSmart. Vi ser fram til konklusjonene i dette programmet, og vi ser også fram til en skikkelig gjennomgang av konsekvensene av saltbruken, og håper at regjeringen vil følge ønsket som vi har satt fram i vårt forslag, som jeg nettopp refererte, og altså komme tilbake til Stortinget med saken, slik at vi kan få diskutert den i full bredde og med ny kunnskap. Håper at statsråden kan komme inn på akkurat det i sitt innlegg. Takk.